så da var det en diskusjon om hvem som hadde lengst ansiennitet fra LMD, og det vant de med 16 år. Så da skal jeg få lov til å dra oss gjennom Landbruks- og matdepartementet sine foiler. Det var 25 foiler på det som var anslått i 20 minutter, så jeg tror ikke vi skal innom riktig alle. Men vi skal se om vi plukker det litt med oss, og nå har jo Knut Worme satt dette inn i en kontekst allerede. Det er flere som kommer inn på noen av disse elementene utover dagen, så hos kortvarianten nå, og så er jeg ikke 100% kjent med bakgrunnen for alle foiler, så dere får bære over med meg. LMD var jo opptatt av å sette dette inn i et litt større bilde og vise til FN sin klimarapport, som jo handler om sammenhengene mellom matsikkerhet, klimaendringer og bruk til landarealer og økosystemer. Matsikkerhet kommer helt sikkert Harald inn på etterpå. Det gleder oss veldig til. Den landrapporten sier jo også det at klimaendringene er negativt på produksjon, både i hav og land. Det vet oss. Som Knut var inne på, oss har knappe ressurser av produktivt landareal. Det er ikke fornybart. Og som du sa, Knut, det er et økt matbehov med 50-60% allerede i 2050. Og det er viktig at folk og alle tek med seg framover. Det vi også ser er jo at 70% av det landarealet vi har er påvirket til vår bruk. Og 70% av alt vann blir brukt til jordbruk. Så jeg tenker at dette er viktige tall å ta med seg. Disse foilene blir tilgjengelige etterpå. Da må jeg se litt på disse som sitter her. Som vi ser i denne foilen, så viser jo energiforbruket vårt har jo skutt til værs fra 65 og frem til i dag. Det er jo ikke noe lang tidsepoke det her, egentlig. Mange av oss har jo liv i alle disse årene. Og dette gjør også noe med det forbruket som oss driver med på planeten i dag. Hvis vi ser på dette med jordbruksareal da, og ser på per innbygger, og dette da i et globalt perspektiv, så ser dere jo her at Norge er ikke den med mest produktivt jordareal, og så er land nummer 87 av 164 land. Og så også under snittet globalt sett. Sett i et europeisk perspektiv er det jordbruksareal ut fra totalarealet. Så ser man jo at de store landene i Europa, som Kazakhstan og Ukraina, de kommer jo i den enden, mens Norge kommer godt ute i den enden her. Og dette er jo for å vise at vi har alle et ansvar for å være med og ta vare på det jordbruksarealet vi har. Dette er de overordnede målene for landbruks- og matpolitikken. Det står forrest i stortingsbudsjettproposisjonen til Landbruks- og matdepartementet. Det har vært relativt uendret over mange år. Det har styrket seg litt knyttet til matsikkerhet, og så har man fått inn dette med bærekraftig landbruk og med lavere utslipp. Ellers er det landbruk over hele landet, trygg mat og økt verdiskapning. Dette er et kart som viser hvor de ulike områdene våre for å produsere mat er gode og dårlige. Vi har ikke veldig mye god jordbruksjord i Norge. Og hvis vi ser på dette denne klimasoneoversikten her, så er det jo slik at det er klimasone N, at den beste jorda ligger. Der er veldig mye fulldyrka allerede, og det er lite dyrkbar jord mot for det man ser i de dårligere klimasonene. Dette er en figur som viser omdisponeringen som har vært fra 2008 til 2018 i dekar. Den neste foilen viser også litt det samme. Den viser antall dekar jordbruksareal som blir omdisponert til andre formål nasjonalt. Men dere ser så lå oss jo ekstremt høyt her. 2002-2003, da var jo da Sponheim kom med dette halveringsmålet sitt. Det gikk til 6000 dekar. Og som Knut sa, så kom jo jordvernstrategien her i 2015. Forsterket litt nå. Og heldigvis da, så har tallet gått ned. Men nå skal jeg ikke være enig med Knut. Dette må man jobbe for hele tiden og ha fokus på i det arbeidet man gjør. Dette har vi vært igjennom. Dette var den jordbruksstrategien som kom i 2015, som vedlegg til jordbruksoppgjøret den gangen. Det var da satt til 4000 dekar. Så har jeg jo vært i fokus på dette hele veien, og i 2018 så kom det jo en oppdatert jordbruksstrategi. Da kom den som vedlegg til budsjettproppen. Og det var etter at MDG og Senterpartiet hadde tatt opp i Stortinget, og et enstemmig storting ba regjeringen om å utarbeide en oppdatert strategi. Der lå det da inne noen
forslag til tiltak som regjeringen skulle utrede, og så skulle de også se på eventuelle andre tiltak som da kom opp I den vurderingen. Dette bestemte tilbake til Stortinget I 2018 og ble da behandlet der. I den oppdaterte jordvernstrategien så skjedde det ingenting med selve taket på 4000. Det står uendret, men det kom veldig mange andre tiltak. Dette kommunisert veldig mye før, men de står nå her. Jeg skal ikke gå gjennom alle disse. Det var 18 tiltak som ble med til slutt. Dere ser dem her. Så de to nye tiltakene som kom opp I den utredningen, det var dette med å utrede krav om å tinglyse opsjonsavtaler som gjelder dyrka mark og dyrkbar mark. Det skal LMD og KMD se på, og I tillegg så skal det utredes en generell søknad om meldeplikt I jordlova for å regulere landbrukets egen nedbygging. Der har direktoratet frist 20. desember I år med å komme med denne rapporten. Så får vi se. Så var det med noen tiltaksforslag fra MDG og Senterpartiet som ikke var tatt videre, og det var det med jorderstatningsfond og jordvernavgift, vernehjemmel I jordloven, vesentlig innstramming av omdisponeringsforbudet, og det med å flytte dispensasjonsmyndigheten til fylkesmannen, og det med krav om jordflytting og etablering av erstatningsområder. Det var det ikke med. Dette noen jordvettregler for Telemark. De veldig fine, så dere kan se på dem når dere ser foilene. Man kom også med dette at man skulle dele ut en jordvernpris. Den første gikk til Vestfold. I denne perioden hadde det også kommet inn noen brev først til kommunene fra Jon Georg Dale, som var statsråd I LMD på det tidspunktet, og minne om forventningene og oppgavene til kommunen I dette. For selv om Knut litt kjipt da, innimellom å komme noen innsigelser, så har kommunen også I oppdrag å ta hensyn til jordvern. Og hvis man gjør det, så det ikke sikkert at Knut blir så kjip. Da kan jeg da bli kjempefornøyd. Så det da understreket fra departementet også, at det skal kommunen ta hensyn til I sitt planarbeid. Så fikk oss et nytt jordvernbrev hos fylkesmannen I 2018, der man minner om dette fra daværende minister Hoksrud. Og disse de nasjonale føringene som ligger nå I 2019. At hun skal være med å sikre viktig jordbruksareal og kulturlandskap I landbruket gjennom langsiktige utbyggingsgrenser. Utbyggingsløsninger som kan redusere nedbygging av dyrkamark skal vurderes. Det skal være mer vekt på regionale løsninger. Og skal legge til rette for høy arealutnyttelse I byområder. De som har hatt planer inn hos oss har hørt om høy arealutnyttelse, for det sier oss hver eneste gang. Og så har man sagt litt om jordvern og kommunale selvstyre. Og det jo at det en økt forventning til om å respektere det kommunale selvstyret, og det kom jo også en forsterkning på det I forhold til klagesaksbehandling. Men, som Mosa har sagt, fylkesmannen skal ivareta nasjonale og vesentlige regionale interesser innenfor jordvernet. Derfor fylkesmannen innimellom kjip. Dette en oversikt da, på de jordvernsakene som har gått til byen, der man ikke har kommet I land med meklinger regionalt. Som dere ser, så det en del som ikke støttet, de røde, og de grønne støttet. Det var ikke veldig mange innlandssaker her, da. Det var jeg jo for så vidt ganske glad for når jeg så på denne I går. Det et par på Hamar, og så var det Østre Toten, som var nå I år, den siste. Så dette bildet slik det ser ut. Så det var en rask gjennomgang av LMD sine foiler. Og så blir de så du kan få dem I ettertid. Tusen takk.